Ja, det er sjefen i Grong Sparebank, ja, det er en underlig filur, ja. Han inne og drev jo masa på meg i lengre tid om at de skulle ha tigget med den der sparegrisen min. For han kunne ha tigget reda på all pengene min. Og det ble noe som gjorde det da. Og da tok ikke det mer enn en 3-4-6 dager før jeg at han hadde kjøpt en helt splitter ny bil. Ja, det kan en kalle bukken over i haversekken nå, det, ja. De ble så etrandes forbannet, så de tok og ringte på den der solummen. Og fortalte at de jo kunne tenkt meg å ha en sånn bil. Og da svarer hun med det at, ja, men det skal gå greit, ja. Ettersom grisen din har vært kunde til Grong Sparebank. Og da tok hun og for dit, da, og det tok ikke lang stund, så har jeg fått en hel masse penger til å kjøpe med en Subaru Impreza. Med full tank. Så da vil jeg bare si... ifra meg og grisa takk til Grong Sparebank.